Let's talk about life, let's talk and be real. Let's talk about joy and philosophy. Let's talk about you, let's talk about me. Let's talk about how we want to be. Let's talk about feelings and open up. No need to hide and try to be tough. Let's talk about life and how it could be. Let's talk about why we disagree. God dag og velkommen til Ole Landfall sin podcast. I dag har jeg med meg en Klaus Nordby, og vi skal snakke om objektivismen og Ayn Rand. Vi kommer inn på temaer som ærlighet, rasjonell egoisme og litt om verdiene, verdihierarkiet til Ayn Rand, og hvordan du kan praktisere det i livet. Hvis du liker det jeg holder på med, så går det an å sponse meg på patreon.com/olelandfall. Ja, da setter jeg bare over til intervjuet. Da ønsker jeg velkommen til Ole Landfall sin podcast, og velkommen til deg, Klaus Nordby. Ja, takk for det, takk for det. Ja, vi skal snakke om objektivismen og Ayn Rand, så jeg lurer litt på om du kan fortelle litt om deg og bakgrunnen din med tanke på objektivismen. Ja, nå er vi i 2018, og i 1981, med andre ord 37 år siden, så oppdaget jeg først Ayn Rand's The Fountainhead, og så raskt Atlas Shrugged, og så veldig raskt til det på noen få måneder, så oppdaget jeg og leste alt som var tilgjengelig av henne da på vanlig engelsk paperback. Så i løpet av røftelig 4 måneder da, i 1981, så leste jeg meg gjennom alt av Ayn Rand, og en del av det flere ganger, og siden da har jeg studert hennes filosofi, og jeg har jeg er også Ayn Rands norske forlegger. Jeg har 2 ganger gitt ut The Fountainhead på norsk, som på norsk heter Kildens utspring. Ja, det var det. Og en gang har jeg utgitt Høysang, som, ja, Anthem da, som heter Høysang på norsk. Ja. Jeg jobbet også i årevis. Jeg hadde norske rettigheten til Atlas Shrugged i 7 år, men jeg klarte ikke å få satt sammen en pakke med både god oversettelse og også finansiering og sånne ting, så jeg ga opp Atlas Shrugged, rett og slett. Men jeg har prøvd, for å si det sånn. Da. Så har jeg også arrangert konferanser i Europa. Så det er, vi snakker om Norge, vi snakker om Nederland, vi snakker om Danmark flere ganger, hvor jeg har også holdt foredrag om forskjellige aspekter ved appliseringer av objektivismen på kulturelle og filosofiske spørsmål. Mm. Slutten av 80-tallet hadde jeg min egen radiospalte på Radio 1, i noen måneder, hvor jeg hver mandag morgen sjokkerte jeg masse sosialdemokratiske Oslo-borgere om mine radikale tanker, en spalte jeg kalte for Tenk selv, da vel. Ja, og interessant. Så du er litt vant til å være på lufta sånn som vi er i dag, da? Ja da, jeg har vært på lufta før, jeg, så det er riktig. Ja. Så det er vel grove trekk. Profesjonelt sett så er jeg mye rart. Jeg er grafisk designer, jeg er softwareutvikler, jeg er dikter, jeg er fotograf, så jeg gjør mye kunstnerisk intellektuelle ting. Da. Ja, og det er jo litt av grunnen til jeg har det, for du har veldig mye erfaring med Ayn Rand, og du har studert det i mye lengre tid enn det jeg har gjort da. Mm-hmm. Så, men det er jo ikke alle som vet hva Ayn Rand er heller, så jeg lurer på om du kan fortelle litt om bakgrunnen til Ayn Rand, og ja, litt historien og sånt på nå. Ayn Rand ble født i Russland under navnet Alicia Rosenbaum. Ja, fra en jødisk familie, men som var veldig sekulære og ikke noe religiøst anlagt. Så, og i, som du vet, så skjedde jo ting i Russland i 1917-1918 som ikke var noe særlig å skryte av. Så hun klarte da noen år senere, da hun var, skal vi ikke se hvor gammel var hun da, da hun kom seg til hjem, 1926, 21 år gammel, klarte hun å få seg innvandrervisum, eller besøksvisum, som var helt presist i USA, i et halvt år, og klarte å komme seg til noen fjerne slektinger i Chicago, og klarte heldigvis å forbli i Amerika. Hadde hun ikke gjort det, så hadde hun dødd i Russland, det er helt klart. Så hennes familie, mesteparten hennes familie, døde. Hun var født og oppvokst i St. Petersburg, som ble det kalt senere under Stalin og sånn, Stalingrad, eller jeg vet ikke. Men
Så hennes familie døde på slutten av 30-tallet, da vel, det skjedde jo ting med nazistene og Sovjet og så videre. Mm. Så til slutt så hadde hun bare en søster igjen som overlevde det, de horrible tingene i Russland. Så. Men Ayn Rand klarte å bli i Amerika, og i 1929 så giftet hun seg med sin ektemann Frank O'Connor. Og de var lykkelig fornøyd i temmelig akte 50 år. På 30-tallet så i 36 utgav sin aller første roman We the Living. Jeg husker ikke om det kom på norsk, men i hvert fall kom på dansk og var veldig populær i Danmark i mange, mange år. Det heter den Vi som lever på dansk. Det utkom i 36, og den gjorde ikke noe særlig inntrykk på den amerikanske litterære verden den gangen på 30-tallet, for det var nemlig det røde 30-tallet. Og den første romanen hennes var en Hun beskrev det som det nærmeste jeg noensinne ville skrive til en selvbiografi, for det var en roman som handlet om livet i Sovjet-Russland på 20-tallet. Og for et helvete det var for mennesker der. Og den romanen egentlig bare døde, den er jo senere blitt en stor selger og så videre, som jeg nevnte i Danmark var den jo stor selger i mange år. Men på 30-tallet så bare døden, den ble trykket, tror jeg, 3000 eksemplarer, og that was it, og sånn. Så gikk noen år, og så utga hun The Fountainhead i 1943. Ja, det var en omvendende for min del også. The Fountainhead var veldig innflytelsesrik, selv om det ikke var så mye politikk også. Nei, det er ikke noe politikk nesten i den. Hun beskriver The Fountainhead selv som det er en roman om kollektivisme kontra individualisme. Ikke i politikken, men i menneskets sjel. Ja. Det er hennes egen beskrivelse av The Fountainhead. Og den romanen ble en enorm suksess først i Amerika, og også rundt omkring på kloden, og utkom sågar på Aschehoug i 1949 under norsk titel Kildens utspring. Og så ble den også i 49 filmet i Hollywood med Gary Cooper i hovedrollen, og den filmen er veldig blandede kvaliteter, for å si det pent, det er første til å innrømme, men vel, hun ble med andre år, kan du si, rik og berømt da, på 40-tallet, etter å ha slitt i mange år med å ha veldig fattigslige forhold inntil hun, The Fountainhead, ble en stor suksess da. Mm. Bøkene har jo hatt veldig stor innflytelse, men jeg tenker litt på hvordan du kom til Amerika og det med visum, og det var ikke så greit å komme inn heller. Nei, det var et helvede selv den gangen, det å komme seg til Amerika fra Russland. Mm. Så hun jugde og løy. Ja. Hun sa hun var forlovet med en russisk mann, og at hun bare skulle til Amerika for å besøke slektinger og slikt. Og så hun, teknisk sett, så lurte hun seg inn i Amerika, og jeg som ateist sier til deg kun God bless you. Ja, så hun var, for å bruke en moderne terminologi, hun var en illegitim innvandrer. Ja. Det var hun. Og det er litt snedig for, eller, jeg har jo lært litt om det verdiene som Ayn Rand snakker om. Hun snakker om egeninteresse, og hun snakker om ærlighet, og det er andre verdier som jeg ikke husker helt nå, men det blir en sånn konflikt som kanskje kan være litt vanskelig å skjønne. Du skal tenke i egen interesse, du skal leve et ærlig liv. Du har noen verdier vi snakker om da. Hvordan tenker du om det kollisjonene mellom ærlighet og egen interesse der? Det er jo en konflikt mellom verdiene. Vel, i konvensjonell moralfilosofi så kan det se sånn ut. Mm-hmm. Fordi bare for å ta, la oss si, kristendommen, så du skal ikke lyve. Ja. Er jo et av de 10 bud, ikke sant? Og ifølge det budet, så er enhver løgn er da en moralsk fordervelse som gjør at du går til helvede. Nå er selvfølgelig Ayn Rand ikke religiøs, for å si det pent. Hun er jo knallhard ateist. Mm. Og i Ayn Rands moralfilosofi så er dydene, altså dyder er jo et teknisk ord på ting som ærlighet og rasjonalitet og produktivitet og integritet og uavhengighet og sågar stolthet. I Ayn Rands moralfilosofi så tjener dydene menneskets liv.
det enkelte individs liv. Med andre ord, den kristne ideen om at du skal tale sannhet i enhver sammenheng, uansett hvilke konsekvenser det får for deg, det avviser Ayn Rand. Ja. Fordi for henne så eksisterer dyder i et verdihierarki, og den fundamentale verdien, det er ditt eget liv. Så hvis du med andre ord har en pistol presset mot pannen, så bør du bare juge så det renner av deg, fordi du har ingen moralsk plikt til å fortelle sannheten til folk som i ferd med å ta liv av deg, hvis dine svar er av en slik art at du vil føre til at de trykker på avtrekkeren. Mm. Så med andre ord, når Ayn Rand jugde på sin immigrasjonssøknad til USA, så var dette helt i pakt med hennes egne verdier og hennes egen filosofi om at moralske dyder tjener en funksjon innenfor rammen av det å opprettholde sitt eget liv. Og igjen, hvis noen har en pistol presset mot din panne, så kan du bare juge så det renner av deg. Du skylder ingen sannhet til de som i ferd med å skyte en kule i din panne. Og det var bokstavelig talt situasjonen, nesten bokstavelig talt situasjonen Ayn Rand jo var stilt ovenfor i Sovjet-Russland. Fordi en person med hennes, hun ville ikke klart lenge å tie stille hva hun syntes om kommunismen i Sovjet, og det hadde egentlig bare vært et tidsspørsmål før Ayn Rand hadde blitt sendt til Sibir. Ja, bare snakket litt til en venn, eller noen en trodde var venn. Så... Ja, du vet, ja. Sovjet på 20-tallet skulle ikke mye til før du ble sendt til Sibir der, ikke sant? Ja. Så igjen, moralske dyder, moralske prinsipper som ærlighet, de tjener en funksjon innenfor rammen av å opprettholde ditt eget liv, og utenfor den rammen så opphøver de å ha noen funksjon og verdi. Mm. Igjen, kontrast til kristendommen, for der, og bare for å trekke en filosof, Kant, Immanuel Kant, er også forfekt, så både Kant og kristendommen forfekter det at du skal ikke lyve som et dogmatisk absolutt som kommer ifra det oven, og som ikke har noen som helst ting å gjøre med det å leve ditt liv på jorden. Ja. I kristendommen og Kant så er moralske dyder løsrevet fra det å leve ditt liv på jorden. Mens i Ayn Rands moralfilosofi er så hele funksjonen til moral og dyder, det er at du skal leve et godt liv på denne jord i de 80, 90, 100 år du har på denne planet. Og så er det slutt. Men det er det som er referanserammen for moralske prinsipper i Ayn Rands filosofi. Ja. Sannhet og ærlighet, jeg synes det er en interessant del av filosofien, for det er viktig samfunnsmessig, og ja, du opplever det kan være vanskelig å snakke sant av og til, og synes jeg. Så sannhet og det å være et ærlig menneske, så det er jo en av verdiene hennes. Er det noen ideer som det synes er sånn veldig solide argument for hvordan ærlighet har med egeninteresse eller frihet å gjøre? Ja. Vi kom ikke så langt til at jeg fikk nevnet Atlas Shrugged, som jo er hennes litterære filosofiske hovedverk, som utkom i 1957. Ja. Men i den boken, så for å ta litt selvbiografisk, da jeg leste Atlas Shrugged for første gang i 1981, så var det 1000 ting som slo meg sterkt. Men en ting som slo meg i forbindelse med det du spør om nå, det var nettopp Ayn Rands beskrivelse av ærlighet kontra løgn. For det hun sier der i den boken er at bortsett fra sånne spesielle situasjoner, som hvis du står med faren for å få en kule i panna av onkel Stalin, i alle normale livssituasjoner, så er det i din egen interesse å være ærlig og fortelle sannheten i alle normale situasjoner. Mm. Og hennes, det poeng som gjorde så stort inntrykk på meg, da var jeg 23 år, og så, like med folk flest, hadde jeg selvfølgelig slått noen plater i øst og vest og opp og ned og sånn jeg også, så jeg var ikke det å være fremmed med tanken for det å juge. En som benekter at han ikke har jugd en del i et liv, han er jo ikke en ærlig mann. Vi har alle jugd en del i denne verden. Ja. Men det som Ayn Rand sier i et eller annet, det er at hvis du lyver i normale livssannheter, så gjør du andre menneskers intellekt, deres kunnskaper, deres
Du gjør andre menneskes rasjonalitet og intelligens til din fiende. Fordi hvis jeg ljuger for deg, Ole, om noe som av noen av oss, jeg søker på jobb hos deg, Ole, ikke sant? I din radiostasjon, og så ljuger jeg øst og vest. Jeg med all min erfaring i norsk radiobransje. Alt hva du vet om norsk radiobransje, vil jo mer rasjonelt du tenker, Ole, om den situasjonen, jo større representerer du en trussel mot meg. Fordi jo mer du tenker, jo mer du vet, jo mer intelligent du jo mer rasjonell du jo mer logisk du vil du jo lettere kunne avsløre min løgn. Mm. Som andre ord, hvis du ljuger for andre mennesker, igjen, referanserammen er normale livssituasjoner, så gjør du andre menneskers intelligens og kunnskap og rasjonalitet til din fiende. Og det jo en fryktelig situasjon og konflikt å komme i, at det som jo gjør, det som verdifullt med andre mennesker, nemlig intelligens og rasjonalitet og kunnskap, gjør du til din egen fiende, hvis du ljuger for dem i øst og vest. Ja. Det må jeg innrømme, traff meg meget hardt aller første gang jeg leste Atlas Shrugged, og vel, siden den gangen har jeg hatt et helt annet og mer rasjonelt egoistisk perspektiv på det, og i alle normale livssituasjoner, og tale sant med folk jeg har med å gjøre. Mm. Fordi å tale sant til andre mennesker det er i min egen interesse, og det er ikke i min egen interesse å forfalske virkeligheten, for det er jo det du gjør når du lyver. Du forfalsker virkeligheten, og da setter du andre mennesker i en posisjon at de kan avsløre din forfalsking av virkeligheten i kraft av om de tenker. Og for dumme folk, de er ikke noe som ikke gidder å tenke, og som ikke vet noe, de er ikke noen trussel for meg hvis jeg ljuger øst og vest. Men nettopp den kvalitet for mennesket som jo gjør oss verdifulle for hverandre, vår kunnskap, vår intelligens, vår rasjonalitet, da snur du 180 grader mot deg selv og gjør andre menneskers gode egenskaper til din fiende. Og i Ayn Rands moralfilosofi så er det ikke egoistisk, det tvert imot nøyaktig motsatte, det uselvisk, det selvoppoffrende, det selvbenektende og handle på det viset. Jeg kommer jo bare på det. Hvis du lyger til noen, også, så må du huske på hvem var det jeg snakket sant til, og hvem har fortalt deg det historien til. Ja, det et gammelt uttrykk som heter at en løgner må ha god hukommelse. Ja. En løgner må ha god hukommelse, for han må huske på alt han har sagt til Per, fordi han har sagt til Per avviker jo fra det han sa til Ole, og så sa han noe annet til Anne, og så sa han en tredje ting til sin far, ikke sant? Men så det du skaper din egen falske verden som du må jobbe helt fanatisk hardt for å huske hva du har sagt til hvem, og hvordan du skal jonglere alle denne usannheten, hvordan du skal jonglere disse falske verdenene du har skapt. I motsetning til, hvis du bare snakker sant, så har du bare en verden å forholde deg til, nemlig den verden du ser rundt deg hele tiden, og de tanker du har, og de handlinger du har gjort. Så med andre ord, hvis jeg sitter og blir intervjuet av deg til et jobbintervju i din radio, så trenger jeg bare tenke på de enkle, objektive fakta i mitt liv, og hva slags erfaring jeg har hatt i norsk radiobransje. Trenger ikke ha noen... Det fjerner enorm konflikt ved at jeg ganske enkelt sitter der og forteller deg, Ole, de enkle faktiske forhold om virkeligheten. Med andre ord, at jeg er ærlig mot deg. Mm. Du, jeg tenker på noe... Det et spørsmål som dukker opp nå. Hvis du sitter på jobb eller en plass med en stor sammenheng der folk sitter og diskuterer noe du uenig i, det vet at kan være vanskelig for folk hvis flertallet synes noe du tror på dumt. Skal du ti da, eller bør den snakke ut? Mm. Det kan være om det politikk de snakker om, eller andre ting du står for. Der har vi, da berører vi to andre dyder i Ayn Rands moralfilosofi, som er ekstremt sentrale. Det er nemlig integritet og uavhengighet. Ja. Det at du sitter i et rom med 10 andre mennesker, og de sier X, og du inni deg selv er helt uenig at X er sant eller viktig, så for det første så må du bruke din intellektuelle uavhengighet til å vurdere hva de sier som galt. Ja. Og så bør du da ha integritet til å, som et minimum, så må du si følgende. Jeg er uenig.
Så kan folk spørre deg, hva mener du med det, Ole? Ikke sant? Hvorfor er du enig? Ok, da kan du velge om du vil gå videre med å forklare hvorfor du er enig eller nei. Ja. Men det viktige prinsippet er at du må aldri være tie stille hvis din taushet, hvis du sitter i rom med 10 mennesker, du er en av dem, alle sier en ting, og hvis du bare er taus, så blir det tatt for en implisitt enighet. Det vil tolkes som at du er enig med hva alle andre sier. Ja. Og det er igjen en forfalskning av virkeligheten hvis du mener noe helt annet. Mm. Og alt som da uavhengighet og integritet som moralske prinsipper egentlig nødvendiggjør, er at du gjør deg opp en klar mening i ditt hode, med andre ord du tenker selvstendig, og be at du har integritet nok til å si som et helt minimum, jeg er uenig. Ja, det kan være greit. Så kan du velge hvordan du vil da redegjøre for, hvis folk er oppriktig og ærlig interessert hvorfor du er enig, så får du se an situasjonen om hva du vil si. Men igjen, husk på at dydenes funksjon er å tjene ditt liv. Så hvis du forstår at i dette forum, disse 9 andre menneskene, hvis du går i detalj om hvorfor du ikke er enig med dem, at det reelt sett kan for eksempel skade din evne til å fortsette jobben, eller å få et lønnspålegg når alle andre får lønnspålegg og sånn, ja, så har du ingen forpliktelse på deg. Som at Ayn Rand er ikke de 10 bud som peker på deg fra oven og sier at du skal ha integritet og du skal ha uavhengighet. Mm. Hun gir deg disse verktøyene. Det er det hun gir deg. Det er med andre ikke påbud. Det er de moralske prinsippene er verktøy for å hjelpe deg i å tenke bedre og bedre navigere i verden. Det er de moralske prinsippene i Ayn Rands moralfilosofi. Ja. Så hvis du skjønner at hvis du nå plumper ut med, for å si det på det viset, i detalj hvorfor du er uenig med disse andre menneskene, og at du skjønner at det virkelig vil skade deg selv, og igjen, den skaden vil jo være fordi de andre menneskene egentlig er i varierende grad irrasjonelle. Ja. Fordi de ikke takler at du har et annet synspunkt. Hvis du skjønner at det vil skade deg selv, så har du igjen, du har respektert din egen uavhengighet og din egen integritet, hvis du kun sier, jeg er ikke enig, punktum, og så kan du si takk for i dag og gå. Da vet folk det, og du har din egen selviske verdier i behold. Du har vært en rasjonell egoist i den sammenheng og sagt, jeg er uenig, punktum. Og så kan kanskje folk komme til å snakke litt etterpå. Ja, da kan det være at folk senere kommer til deg på ditt kontor og snakker privat med deg og får høre, og da har du kanskje unnsluppet den mer sånn, den der kollektive situasjonen hvor det er 9 andre mennesker mot deg. Og ja, da kan det godt være at de enkeltindividene da er mer lydhøre for dine poenger. Og sånn, i stedet for, du vet jo hvordan gruppetenkning og, kan du si, hvor skal vi si, ulvepakk allaktige mennesker kan bli hvis det er liksom 10-15 mennesker i et rom som mener en ting, og så sitter en ensom sjel et annet sted og har andre tanker. Ja, det kan være vanskelig. Det er en meget god film som heter på engelsk 10 Angry Men. Ja. Jeg husker på stående fot ikke hva den heter på norsk, det er med Henry Fonda og diverse andre kjente skuespillere, men den er en dramatisering av en rettssak hvor hele filmen foregår i, hvor juryen sitter på juryrommet. Og en jury i en mordsak i Amerika, der må det være full enighet. Alle, er det 10 mennesker i en jury, eller 12? Eller en av de. Mm. Så alle, ja det er 12, for det er 12 angry men. Ja. Ja. Alle må være enige. Men det er da en mann som tviler. Han har uavhengigheten som en dyr, og integriteten som en dyd til å si nei. Her er noe som skurrer i bevisførselen, i materialet. Og hele filmen dreier seg om hvordan de sitter og diskuterer disse faktiske forholdene, hvordan ene mannen etter hvert får flere og flere, kan du si, til å tenke rasjonelt om, og det er mange av de som har fordommer og har veldig irrasjonelle holdninger, men han argumenterer rasjonelt for de faktiske forhold i rettssaken, og etter hvert så til slutt, så bestemmer de seg for å stemme ikke skyldig. Ja. Basert på en mann som står opp sånn. Ja, så det er en mann i den filmen som har uavhengigheten og integriteten og rasjonaliteten til å si, først sier han, jeg er ikke enig.
Så spør de andre hva fanden er du mener og så videre, og det er masse hisse debatter og sånn, men hele filmen er en filosofisk, et stort sett fabelaktig konkretisering og dramatisering av dyder som uavhengighet og integritet og rasjonalitet. Mm. Hvis du ikke kjenner filmen, så anbefaler jeg sterkt å se den. Og det, ja, andre lytter også, som jeg ønsker jeg husker den norske titelen, men du finner den lett på, hvis du googler 12 Angry Men. Den fra rundt 60, cirka. Så. Ja, 12 Angry Men, hva? 12 Angry Men, ja. Ja. Mm. Du, jeg ser jo med en gang at Ayn Rand sin verdier, det har noe sånn sammenheng enn bare når vi snakker om ærlighet, så kommer vi inn i uavhengighet og andre ting. Ja. Men ja, det med bevisstgjøring på sine verdier, hvordan tenker du det kan hjelpe deg med å ta gode valg i livet? Du mener Ayn Rands moralfilosofi, hvordan det hjelper en å ta gode valg i livet? Ja. Vel, det aller første er at Ayn Rand forfekter jo rasjonell egoisme. Mm. Det betyr at de tanker og valg og handlinger du gjør her i verden, deres primære funksjon er å gavne deg og ditt liv. Dette, man legger merke til at hennes form for egoisme er rasjonell egoisme, og det utelukker at du skal oppføre deg som en gangster og kjeltring, en voldtektsmann, eller en innbruddstyv, eller en svindler som Bernie Madoff, og så videre. I en snever forstand så tror folk at disse menneskene er egoister. Ayn Rand avviser det, for hun påpeker at enhver innbruddstyv, enhver voldtektsmann, enhver gangster som en svindler som Bernie Madoff, de nødvendigvis lever i krig med virkeligheten. Før eller senere så blir de avslørt. Madoff ble avslørt, han. En hver vanlig kriminell person, han fører senere, så åker han inn, han i årevis, ikke sant? Ja. Så med andre ord, hva skal vi kalle den form for ja, altså Ayn Rand betrakter sånne mennesker ikke for å være egoister, tvert imot, hun betrakter dem for å være uselviske, hun betrakter dem for å være selvoppoffrende idioter, fordi den rasjonelle egoist, han tar et stort perspektiv på sitt liv over en lang tidshorisont. Mm. Når vi er, la oss si, 20 år og lærer litt om moralfilosofi fra Ayn Rand, for eksempel, så har vi i hvert fall minst 60-70 år igjen å leve, heldigvis, i den moderne verden. Så når du er 20 år, så har du anslagsvis i hvert fall 60-70 år igjen å leve. Mm. Og da gjelder det å treffe valg som hedrer ditt liv og forbedrer ditt liv i alle de 60-70 årene. Og det nødvendiggjør prinsippet om rasjonell egoisme. At du ser på de langsiktige, store konsekvenser av dine valg her i verden, og ikke på latterlige, ekstremt snevre ting, som at der ser jeg en fyr som har en gullklokke, nå grabber jeg den og løper. Ja. Eller der ser jeg en dame som jeg synes er så snerten, så hun kaster jeg inn i en bakgård og voldtar. Sånne mennesker er jo det nøyaktig motsatte av rasjonelle egoister. De er selvoppoffrende, og de ødelegger sitt eget liv. Normalt sett er det som er galt, men de ødelegger sitt eget liv. Ja da, de krenker andre menneskers liv også, som han som får stjert klokka si, og den stakkars damen som blir voldtatt. Men den handlende personen selv krenker da sitt eget liv på et helt horribelt vis, og er da, i Ayn Rands syn, en uselvisk person. Han er ikke en rasjonell egoist. Mm, det er ikke noen tjener på i lengden, det. Nei, ja, nemlig, det er ikke noe tjene i lengden. Det er nettopp det med å tjene sitt liv i en store sammenheng, som er, kan du si, den veiledning som Ayn Rands moralfilosofi gir oss mennesker. Ja. Fordi normalt sett kan vi heldigvis, når vi er 20 år, ta sikte på å leve i 60 og 70 år. Og da er det mange store og små valg vi må treffe for å leve et godt liv. Ikke bare i de neste 3 timene, men i de neste 30, 40, 50, 60 og 70 årene. Men jeg husker jo noe, hun nevner jo at, jeg husker ikke om det er hun som nevner heller, men når du har stjert en gang, så er det så lett å bryte den andre gangen og tredje. Så. Ja, just. Ja, just. Det er noen som har sagt en gang at det tøffeste er å myrde første gang, de andre gangene, så går det mye lettere, ikke sant? Så, ja. Så det er klart, når du først går ut på glattisen og sklir en gang med en stor forsyndelse mot moralske prinsipper, så er det mye lettere å gå opp på glattisen senere når du først har gått over den grensen, ikke sant? Ja. Har du først måltatt en dame, vel, da vet vi jo det at det er ikke fremmed, det er ikke ukjent at
har du voldtatt en gang, så fortsetter du og fortsetter, inntil du blir tatt, ikke sant? Ja. Mellomtiden så lever du et liv som et submenneskelig vesen, som, hvor bare klokken går før han blir tatt og bura inne. Ja. Så igjen, det ikke en rasjonell, egoistisk måte å leve ditt liv på, det en selvfornektende og selvkrenkende og selvoppoffrende måte å tilbringe din liv på denne planet. Mm. Du, litt tilbake til det med sannhet, Klaus. Fordi mange ganger så føler jeg, når man argumenterer med mennesker, det jo en fordel å få med seg folk på ting du har lyst til å gjennomføre, eller ting som fornuftig. Ja. Og så enda med sannhet og ærlighet, det skjer ikke bestandig til at det det som overbeviser mennesker bestandig. Og mange ganger det følelser som viktig for dem, og noen ganger så kan jeg kan høre det, og jeg kan se det noen ganger, at objektivister kan oppleves som belærende og litt bedrevitere. Ja, enig med debattstilen til objektivismen, finnes det noen filosofi bak det? Eller er det sånn sannhet som Vel, altså, jeg har litt innvendinger mot hvordan du vinkler dette, Ole. Vel, kanskje du har innvendinger mot noen objektivisters debattstil? Ja. Men man skal ikke skjære alle over en lest, ikke sant? Så, og jeg hadde en morsomhet som jeg skulle tillate meg. Ja da, vi kan nok oppleves som bedre vitere, det fordi vi ofte vet bedre. Da må jeg tillate meg å si det. Ja. Men det liker ut folk av og til. Hvis folk får en følelse av at du vet bedre, så kan de bli, faen, hvem er han, tror han er som belærer meg sånn, eller som er så sikker Vel, på sin sak. Det sånne mennesker som jeg har noe håp om å egentlig ha noe virkelig utbytterik diskusjon eller omgang med? Da? For meg så det kun menneskers intelligens og kunnskap og rasjonalitet som virkelig gjør andre mennesker betydningsfulle og viktige for meg. Mm. Så hvis andre mennesker er emosjonalistiske halvdyr, så har ikke jeg, det ikke noen verdi for meg i å ha med sånne mennesker å gjøre. Da sier jeg goodbye, ja, og så snakker jeg med noen andre mennesker, og håper at neste person jeg snakker med er mer meningsfull å kommunisere med. Det ikke min funksjon i universet å omvende et hvert person jeg treffer til Ayn Rands ideer. Jeg vil, noen mennesker når jeg frem til, andre mennesker når jeg ikke frem til. Jeg finner meg i den situasjonen, for det kun de mennesker som hører på argumenter og logikk, og som i stand til å være rasjonelle. Så da blåser jeg i om andre mennesker av og til må oppfatte meg som å være en oppblåst bedreviter. Jeg vet erfaring at noen mennesker reagerer sånn på meg. Jeg vet også erfaring at mange andre mennesker setter stort pris på at jeg snakker rett fra leveren. Ja. Og at jeg nøyaktig sier hva jeg tenker og mener og føler til enhver tid. Noen mennesker setter pris på det, andre gjør det ikke. Da kan du spørre seg hvilke mennesker mener hva slags mennesker er mine type mennesker her i verden? Mm. Det et bevisst retorisk spørsmål, og sier seg selv at det kun de mennesker som har nok rasjonalitet til å forholde seg til hva jeg faktisk sier, og som ikke lar sine følelser løpe av seg meg, fordi de opplever meg for å være en bedrevitende, eller hva fanden de vil karakterisere meg. Jeg blåser i hvordan folk ser på meg. Ja. Jeg sier det jeg mener som viktig å si, og faktum at noen mennesker reagerer på et vis, andre mennesker reagerer på et annet vis. Det ikke mitt problem. Ja. En av mennesker kommer litt sånn i den politikertankene til Rand, sånn, Da er jo et mål å overbevise folk. Det ikke bare politikk. Jeg prøver nå å overbevise deg om... Vi har snakket hit i en drøy halvtime om kun egentlig moral og filosofiske prinsipper. Ja. Og for meg er det faktisk viktigere å overbevise deg og våre lyttere om det jeg har sagt nå enn politisk... Så det å overbevise andre mennesker om ideer jeg mener er sanne og viktige, det gjelder over enhver leste, det gjelder jo ikke bare i den snevre politiske sfæren, det er jo bare en relativt liten del av livet. Mm. Politikk dreier seg jo egentlig kun om, kan du si, når masse mennesker er sammen i et samfunn. Men akkurat nå, du og jeg, Ole, vi snakker sammen om viktige ideer. Det er ikke det minste politisk med at du og jeg snakker med hverandre nå, ikke sant? Ja. Og det sitter tusenvis av mennesker, får vi håpe, å høre på dette, og jeg håper jo at disse menneskene som hører på,
at de opplever som at jeg snakker direkte til dem, og igjen, det ikke det minste politisk i det som jeg har sagt hittil. Så politikk bare, så dette en marxistisk idé om at alt politikk, men andre ord, alt sosialt, det finnes ingen private sfærer ifølge marxistene, og det avviser jeg totalt. Alle de virkelig viktige sfærene i menneskets liv av en privat karakter. Enten det vanlig vennskap, eller det romantiske kjærlighetsforhold, eller det forhold mellom ansatte og arbeidsgiver. Alt dette i den private sfæren, så den ideen om at alt politikk, fordi alt har en sosial implikasjon, sånn som marxister hevder, den avviser jeg totalt. Det betyr ikke at politiske spørsmål viktige. Vi objektivister bruker jo ofte mye tid på å snakke om politiske ting, og Ayn Rand selv har jo skrevet tusenvis av sider egentlig om politiske spørsmål, men for oss bare politiske ting en del av menneskets liv på denne klode. Og det så svært mange andre aspekter som på en del vis liksom viktigere, da, nettopp det vi har snakket om hittil. 40 minutter har vi nå snakket om ting som ikke det minste politiske, du enig i det? Ja, okay. Ja, det nesten. Og jeg håper jo at du synes det vi har snakket om hittil viktig, selv om det ikke det minste politiske i det. På dette stadium i vår diskusjon og min forklaring om Ayn Rand, har jeg ikke sagt et ord nesten om hennes politiske overbevisninger. Ja. Nå kan vi godt snakke litt om dem hvis du vil, men jeg bare påpeker at politikk liksom bare en liten... Til tross for at tilsynelatende politikk alt rundt oss, så det en misidentifisering av mange aspekter ved våre liv på denne planet. Det ditt forhold, Klaus og Ole som sitter og snakker, eller så vi fem kompiser som sitter og snakker i et rom, eller så sitter vi på et styremøte hvor det seks mennesker og styreformannen i en bedrift. Intet av dette jo en større sosial-politisk sammenheng. Det en privat sfære. Og de sfærene av menneskers liv i stor grad av viktigere betydning enn de sosialpolitiske aspekter ved livet. Igjen, det betyr ikke at de uviktige på noe vis, men det jeg prøver nå å bringe et perspektiv på å, kan du si, å ta den, det en overfokusering i verden på politiske ting. Ja. Og det betyr at det en overfokusering på sosiale ting og en nedprioritering av de aspekter ved menneskets liv som på det private og individuelle nivået. Vi snakket i lag om politikk så vidt, og du sa noe interessant om hvorfor du ikke var så interessert i politikk lenger. Jeg vet ikke om du husker det, men det var en snedig tanke, synes jeg. Wow, nøyaktig. Kan du minne meg på... Jeg sier så mye smart, jeg skjønner, så jeg kan ikke omkring huske på alt det smarte jeg sier hele tiden, kan jeg det? Nei, det er godt. Det var noe med at skal vi diskutere om mennesker skal få leve fritt og bestemme over seg selv? Skal vi bruke tid på å diskutere noe om det? Så... Ja, altså i den formen så... Man stiller det spørsmålet, skal vi ikke diskutere om mennesker skal være frie? Så jo det i den form... Et spørsmål som besvarer seg selv, og som man egentlig bare kan le vekk, ikke sant? Ja. Nå det dessverre et tragisk faktum at svært mange mennesker i denne verden jo mener at ikke mennesker bør få lov til å leve i frihet, dessverre. Det det jo ikke noe mangel på i denne verden. Men bare man formulerer ideen på det viset, så ser du jo nesten direkte, på nesten selvutlysende vis, hvor lattelig det å tenke i sånne baner. Ja. Men jeg tenkte egentlig ikke vi skulle snakke så mye om politikk, eller Klaus, så vi i rett bane i dag, synes jeg. Ok, Men ja, det med overbevisning, jeg er litt sikkert, Rand har så mange tanker om, innenfor filosofien, hvordan du overbeviser et annet menneske, eller? For du skal jo kanskje, du skal ikke styre andre mennesker, litt tanke nå. Kan du reformulere spørsmålet litt, please? Ja, det med å overbevise folk snakker vi om med tanke på sannhet og det. Tror du det mulig da å overbevise folk som ikke interessert i sannhet, men kanskje hvis du bygger litt på verdihierarkien, sånn, dem som glad i å kjøre bil, hvis du kommer med argument som litt følelsesmessig på bil, eller bønder som ikke liker ulv, at folk sitter og bestemmer. Ja, for det første så vil jeg si at det er vel ikke et voksen menneske som vil si at jeg ikke interessert i sannhet. Det ingen som tenker i de baner eller snakker i de baner. Alle mennesker stort sett
vil jo gjerne at deres ideer og deres overbevisning er sanne. Så akkurat det er ikke noe problem per se. Så den vinklingen derfor liksom kan ikke jeg helt ta. Så hvis du kan, ja, du kan formulere dette på litt annen vis, så kanskje jeg kan få mer tak i det. Ja, interessert i sannhet er jo sikkert flestene, men mange lukker ørene, opplever jeg noen gang når du presenterer en sannhet som ikke går inn i det de tror på. Ja, og det er forståelig det. Hvis jeg går omkring og mener at jorden er flat og at solen går rundt jorden, og så kommer du her med din radikale idé om at nei, det er jorden som går rundt solen. Hvis jeg hele mitt liv har trodd det vært korrekt, så er det ikke noe rart at jeg i og for seg stritter imot din opplagt ganske radikale idé. Så på et vis så må man ha forståelse for det at hvis en person har, og folk flest, når folk flest tar feil i noe, så er de stort sett, tar de ærlig feil. Ja. Så stort sett så er folk ærlig uvitende. Folk er stort sett ærlig uforståelig til ting. Mange ting i filosofi og vitenskap er jo vanskelig, komplekse, abstrakte ting. Så jeg vil ikke bebreide mine medmennesker for at de har ideer som de har absorbert fra kulturen eller sin familie og så videre, som jeg har god grunn til å tro er falske ideer. Det som virkelig teller er hvordan folk reagerer på hvis du forteller dem noen virkelig radikale ideer. Igjen, la oss ta det enkle eksempelet med at jorden er rund og den faktisk går rundt solen. Ja. Hvis du sa det til en gjengse mann på 50, så ville jo alle nakkhårene stritte på alle sammen, og det gjorde de jo også på kirkemenn, og vet hvordan det gikk med folk som Giordano Bruno og Galileo Galilei og så videre på 1600-tallet, det gikk ikke bra. Men det nå, kan du si, i vår moderne verden, så er jo folk har jo, den gangen var jo verden, så folk var så uvitende og primitive. De gikk jo omkring og trodde på hekser og troll og nisser og ånder og gjenoppstandelser og you name it den gang. Nå er jo verden vesentlig bedre, og når det gjelder, kan du si, la oss bare kalle allmenn kunnskap da. Den gjengse mannen i den moderne vestlige verden har jo grei generell kunnskap om vitenskapelige ting, historiske ting, politiske ting. Så folk flest er jo ikke uvitende på den samme primitive vis som folk var på 1500-tallet når det gjaldt solen og jorden, ikke sant? Som andre, hvis du nå støter på en person som mener at jorden er flat, eller at det er solen som går rundt jorden, da er han i en helt annen posisjon når det gjelder hans ærlighet og rasjonalitet enn et menneske var på 1500-tallet. Fordi nå i våre dager så er det bare et sånt enormt mengde informasjon tilgjengelig og bevismateriale og logikk tilgjengelig for den gjengse mann. Så å nå forfekte for eksempel at jorden er flat, det er en grad av irrasjonalitet som ikke egentlig kan forklares. Du kan, det er ekstremt vanskelig, kanskje mulig å si at et sånt menneske har sine ideer, enten er det personen i varierende grad sinnssyk. Ja. Eller så er hans tankeprosesser så forkrøblete, og så har han en sånn psykologisk tendens til å, skal vi si, hva er det gamle norske folkeeventyret? Klippe, sa kjæringa. Med andre, å si og alt og alle imot rundt seg, bare for å stritte imot og benekte kunnskap og informasjon rundt seg. Så sånne mennesker har ideer i sitt hode som du ikke kan betrakte som en ærlig misforståelse. Ja. Det er ikke en ærlig misforståelse nå å hevde at jorden er flat. Men derimot å hevde at sosialdemokratiet, det er en flott samfunnsform det, for her er vi jo så gode og trygge. Så hva gjør det om staten tar 50% av vår inntekt i skatt? Det er fra mitt perspektiv en ekstremt falsk idé, og fra Einar's perspektiv. Men
Jeg vil ikke automatisk betrakte et menneske som har de ideene som et uærlig menneske. Jeg forstår hvorfor han har de ideene. Det er fordi han har brukt 30, 40, 50 år på å vokse opp i et sosialdemokratisk samfunn. Derfor er han sosialdemokrat. Akkurat som en person som vokser opp i Saudi-Arabia, har hun stappfullt sitt av muslimske ideer, fordi de ideene har han passivt absorbert fra kulturen. Mm. Og så, som andre ord, jeg vil ikke bebreide folk som jeg, selv om jeg vet at de tar feil, så vil jeg ikke automatisk bebreide dem for å være irrasjonelle eller uærlige i kraft av at de har ideer som jeg vet er falske. Det du må se på er hvordan, hvis du snakker med et menneske som du har noen ideer, la oss si han som er en ærlig overbevist sosialdemokrat. Mm. Hvis du så snakker lenge med han, og så ser du at han faktisk lytter på deg, og at han, du får han litt på gli på ett poeng, på et annet poeng så liksom skjønner han ikke helt hva du mener, og et tredje poeng så er han helt på bærtur og sånn, og det kan kreves 2 timer mer med prat for å få han til å se ting klarere. Det er ikke noe problem det per se, og det er helt naturlig at vokser opp i en kultur, så lett absorberer du den kulturens ideer, og så jobbe seg ut av de ideene som er rundt deg i kulturen. Det krever nettopp, da er vi tilbake til ting som rasjonalitet og selvstendighet og integritet. Og selv om jeg har snakket mye om disse tingene, la meg ikke på noe vis antyde at det er lett å være rasjonell, det er lett å ha integritet, at det er lett å ha uavhengighet. Dette er moralske dyder som krever kontinuerlige anstrengelser og er jobb. Dette blir aldri automatisk, med andre ord. Ja. Så dette krever alltid, kan du si, mot og anstrengelse og reell tankearbeid for å praktisere disse dydene. Med andre ord, det er en brag. De mennesker rundt oss som klarer her og der å være veldig kritisk til sin kultur og sitt samfunn eller sin familie og tenke logisk og rasjonelt om ideer som stritter imot kulturen, vel, disse menneskene har da en sterk grad av moralske dyder i en mye større grad enn de mer vanlige menneskene rundt oss har. Mm. Mange ganger har jeg tenkt på om jeg skal fordype meg inn i psykologiske temaer eller i filosofi. Uh-huh. For å få en bedre forståelse om mennesker og valg i livet. Har filosofi som objektivisme en påvirkning på din psykologi, som følelser, forståelser og valg? Jeg tenker litt på, du nevner jo at det fortsatt kan være vanskelig å ta gode valg eller følge prinsippene til Rand, men er det lettere for deg som har studert det i 20-30 år nå? Ja, det er mye lettere nå enn det var for 20 år siden, det er helt sikkert. Fordi de moralske dyder, selv om jeg sier at de aldri blir automatiske på noe vis, og at de alltid krever anstrengelse og at du er seg det bevisst, de er dyder. Aristoteles allerede sa dette, moralske dyder er vaner. Mm. Så hvis du får, kan du anlegge det som en god vane, at du tenker, prøver å tenke rasjonelt, du prøver å være logisk, du prøver å ha integritet når du handler i verden. Så igjen, dette blir aldri automatisk, men du vil forbedre din egen psykologi over tid. Men du må ikke, det er ikke slik at du bare leser 3 bøker og blir overvist om Ayn Rands moralfilosofi, altså plutselig så har du forandret din sjel. Det er ikke slik det foregår. Det kan ta lang tid, og dette er jo egentlig bare å få større selvinnsikt og større forståelse av hvordan verden er og hvordan menneskets natur er, og derfor treffe bedre, mer rasjonelle valg så at du kan leve bedre i verden. Og dette er ikke noe automatikk i, og dette tar tid, men det som er viktig er at du blir rasjonelt overbevist. Det er viktig, og at du da prøver å ta skritt for skritt i riktig retning da. Du prøver å holde en stø kurs. Ja da, av og til så tråkker du i skiten. Det gjør du. Mm. Og så får du si, ok, der tråkket jeg i skiten, det var jo synd det, men jeg vet jo at jeg gjorde noe jeg ikke burde gjort, så da får jeg prøve å gjøre det bedre neste gang. Mm. Og over tid så vil du forbedre din psykologi på dette viset. Det vil du.
Jeg mye mer, for å si noen få ord om meg selv, mye mer velbalansert, rasjonell person nå enn jeg var for 10 år siden. Det er ingen tvil om. Så. Men liksom, dette tar tid, og dette er å forbedre seg selv, og igjen, jeg håper å si automatisere nå, men ja, det er delvis en automatisering i den forstanden at disse dydene jo er vaner, men de blir ikke automatiske, du må alltid overvåke dem, men det blir lettere med over tid å være mer rasjonell og ha mer integritet. Og det vil påvirke din personlighet, og etter hvert så blir det mer naturlig for deg, kan du si da. Det kan være en kamp, for eksempel folk som starter med en utgangspunkt i religion. Ja. Det er bøttevis av mennesker som har en sterk religiøs bakgrunn, og så leser de Ayn Rand, og så blir de intellektuelt overvist om at Ayn Rand har så mye viktig å si om rasjonalitet, og hvordan det stritter imot deres religiøse ideer. Sånne folk kan slite i mange år de med å kvitte seg med all den negative håndbagasjen de har fått med seg fra tidligere år. Men så lenge du forstår rasjonelt at Ayn Rands ideer er bedre ideer, og at jeg vil jobbe meg i den retning, jeg vil kvitte meg med disse andre falske ideene, som jo jeg ser er destruktive for meg og mitt liv, og folk rundt meg, så lenge du, kan du si, holder fast på den overvisningen om at disse ideene er viktige og verdifulle og gode ideer, så vil du klare over tid å forbedre deg selv, hvordan du tenker, og hvordan du handler, og hvordan du lever. Ja. Du, Klaus, jeg ser vi har brukt tida, så okay. Bare si tusen takk for at du stilte opp. Ja, takk for det. Det var interessant og hyggelig. Greit. Nei, da avslutter vi her. Jeg takker for tilbud om å bli intervjuet, og håper at andre mennesker som har hørt på dette har noe nytte av det og vil følge opp og lese litt Ayn Rand. For øvrig, kan du si, jeg er på Facebook. De fleste av mine posteringer der er offentlige, så hvis du bare søker på mitt navn, Klaus Nordby, på Facebook, så kan du sende meg noen ord hvis du har lyst til å komme i kontakt med meg, og jeg kan kanskje veilede deg noe om noen ting du burde lese, eller foredrag du burde høre på, eller sånne ting. Ja. Topp. Se hva jeg har. Ha det bra, Klaus. Ja, ok. Takk skal du ha, Ole. Jep. Ha det bra. Hei. Let's talk about life, let's talk and be real, let's talk about joy and philosophy. Let's talk about you, let's talk about me, let's talk about how we want to be. Let's talk about feelings and open up. No need to hide and try to be tough. Let's talk about life and how it could be. Let's talk about why we disagree.